Spør i vei. Ja, jeg har et forslag til et konsept. Jeg tenker, her må vi kjøre på når vi skaper et winning team. Og jeg mener at nøkkelen til suksess det er å ha en fighting spirit. Og vi skaper en positiv sirkel. Alle må dra i samme retning, og vi får skuta på rett kjørn. Vi tar en vanskelig situasjon, og vi snur den til vår egen fordel. Ja, sikkert, men... Hva er konseptet? Hva er området ditt? Ja, detaljene lager vi ligge her. Altså, vi skal skape et winning team, hvor jeg mener at gutta må levere i bunn. Og vi skaper en positiv sirkel. Ja. Og hva skal jeg hjelpe deg med? Hjelpen kommer! Hjelpen kommer! Jeg tenker, jeg er rett mann på rett sted. Den som sover synder, en himmel full av stjerner, blått hav så langt du ser. Her kjører vi bare på, vi setter alle kluter til. Vil du at jeg skal være med på dette konseptet ditt, eller hva er det du er ute etter? Konseptet er ikke så viktig enda. Først jeg har ikke spurt om konseptet er viktig. Jeg spør hva du vil ha av meg. Skal jeg svare? Skal jeg fortelle deg om noe? Skal jeg si noen ting? Skal jeg gjøre noen ting? Jeg tenker, her må vi alle tenke positivt. Vi må skape en positiv stemning. Vi må våge å stå som Daniel. Jeg snakker om alle mennesker. Vi kjører på. Jeg kan fortsette og fortsette. Her er det stor takhøyde. Kruttet må ikke finnes opp på nytt. Det må bare brukes på andre måter. Ok, da skal jeg være mer konkret. Du har enda ikke sagt, du har ikke spurt om noen ting. Du har ikke stilt ett spørsmål. Du har ikke bedt meg gjøre noen ting. Ergo? Vi må la arbeidsoppgavene. Ergo, har jeg mange arbeidsoppgaver. Men jeg har mange arbeidsoppgaver. Vi må kjøre på. Vi snakker klingende mynt og stormende jubel. Jeg hører at vi er like, og vi snakker samme språk. Dette er bra. Du er rett kvinne på rett sted. Kommer med holdningen hvor vi tenker positivt. Høyt henger de, og blide er gutta. Jeg har mange som leverer i bunn. Aldri vært. Vi har et lagspill her. Jeg har ideene på plass. Vi må bare kjøre på. Det er det eneste som gjelder. Skal man opp på sånn.